finere ut enn dette til vanlig. Det som jeg skal gjøre, nå skal jeg gå via brystet, ta ut brystmuskulaturen for at dere skal få se hvordan den ser ut da. Og da tar jeg sabelkniven min, må du holde det godt unna. Den er jæklig skarp, altså. Tror du meg ikke? Nei. Du tror ikke det? Nei. Jeg kommer her med fingeren da. Ok, jeg tror det. Alle fugler de har noe som kaller for en rugeflekk. Det vil si midt på brystet her så har de et område som ikke der er noe særlig med fjær. På en levende fugl så ser det selvfølgelig mye finere ut enn dette her. Nå legger de fjærene sine rundt eggene når de ruger, så at de legger huden direkte etter eggene. Her ser dere her begynner fjæren på siden. Ser dere? Sånn at fjæren ligger over og dekker brystet sånn. Alright. Så når jeg da skal spise en due eller et eller annet sånt her, så driver ikke jeg. Ja. Det er jo mat da. Jeg driver ikke napper av alle fjærene, det er egentlig bare tull. Så det som jeg gjør, jeg bare løfter litt opp på huden sånn. Så tar jeg sammenkniven, så bare skjærer jeg litt eller sånn. Så tar jeg bare og rett og slett bretter den forsiktig til siden. Og da ser dere det at whips, så kommer det frem et flott stykke kjøtt. Ser dere det? Ser dere det? Altså, så dere hvor kjapt jeg gjorde det? Det var gjort på 10 sekund. Så ser vi det at her går det et brystbein her fremme, jeg gjør sånn. Så når det hvite som dere ser her fremme, det er litt fett. Her ligger det litt fett. Det er veldig lite fett inni muskulaturen på en due. Det ligger litt fett her fremme, litt langs med kanten og så litt inne. Så tar jeg og bare skjærer ned langs siden her. Da får jeg frem muskulaturen her. Så ser dere det at denne muskulaturen er jo veldig, veldig flott da. Se på det flotte kjøttet her. Du tenker deg en kylling som du kjøper i butikken. Så er den jo veldig lys i kjøttet, sant? Den er veldig lys, sånn, kvitt kjøtt, sant? Men så due, vanligvis har de mye mørkere kjøtt enn dette, og den har veldig lys i kjøttet faktisk. Så ser vi da at det er 2 muskler her. Ser dere det? Det er 2 muskler her, der og der. Det er 2 muskler. De gjør det samme som bicepsen, den løfter, tricepsen drar ut. Biceps, triceps, biceps, triceps. Disse gjør akkurat motsatte bevegelser. Så da er spørsmålet, hva er det disse her muskulaturen her på fremsiden her gjør for noe? Så ble det plutselig helt stille. Ingen sa noen forslag? Hva gjør disse her med de muskulaturen her? Styrer vingene. Yes, sir. Og den største muskelen er den som slår vingen ned, sant? Der trengs mest kraft og power. Og den innerste vingen, den innerste muskelen, den er den som løfter vingen opp igjen i posisjon. Sånn at når den ene muskelen jobber, så hviler den andre. Så bytter jeg hele tiden. Det går utrolig kjapt, altså. Han slår mange ganger i sekundet en due. Nå skjærer jeg ut dette her bryststykket. Dette her er sånn som noen av dere senere går på jakt og sånn, på rype for eksempel. Dere har skutt en rype, og ser dere ute på fjellet, så skal dere ta den med en gang. Så skjærer dere ut et sånt stykke som dette her. Yes. Og da er det rett på litt marinade, steker den med en gang. Vanligvis pleier det alltid i hver plass, så spør jeg alltid noen som ønsker å kjenne på dette her. Det er kanskje ikke noen her. Ja. Ja. Nå er det kaldt han har lagt i frys og sånn. Det er bare vanlig kjøtt, gjør du det? Ja. Så det er rett og slett, nå har vi skutt denne duen, skjert ut kjøttstykket, og så klart til å legge den rett på grillen. Sant? Det er ikke noe annet. Ser du at det er vanlig kjøttstykke? Ja. Sant? Og så det du også kan gjøre, du kan ha det, du kan for eksempel male det opp til en sånn farse og lage karbonade og kjøttkaker ut av det. Det er rett og slett bare vanlig kjøtt. Det er vanlig kjøtt. Alright. Og da skal jeg skjære ned langs på siden på denne her. Og tar jeg min berømte sammenkniv. Så skjærer jeg ned bare sånn kjapt. Og da ser dere det at det som er i forskjell på en due eller en fugl og et menneske,
vi har jo ribbein som går sånn her. Så har de en kjøl så disse her flygemusklene er festet på. Nå vet jeg hva det er. Når dere ser en fugl bare, så vet du det at det er en kjøl bein midt på, så disse musklene er festet på begge sider. Og så jobber de med hver sin ving. Det er motoren til duen. Alright. Og så ser dere det at inni her er det bein. Sant? Ikke veldig hardt, men det er bein. Så på framsiden her er det liksom ikke noe innvoll eller noe greier, sånn som vi liksom, magen min og tarmene tyter ut og lever. Sant? Det er faktisk veldig solid. Og det er jo faktisk gunstig. Any questions? Not. Så det som jeg skal gjøre nå, blir en liten kort stund litt sånn småmakabert, men her ser jeg ryggen på duen. Så når jeg banker her, hører dere, nå treffer jeg ryggraden nedover her, det er ganske hardt. Jeg skal klippe opp litt, jeg skal knekke av dette her, det ser litt makabert ut akkurat. Men det er det som er til for at vi skal nå på en måte komme med det indre på duen. Da tar jeg min ikke-same-saks. Begynner jeg å klippe her. Så nå får dere bare, hvis fattig blir dårlig, får dere bare ta den til side, så legger jeg ned og snakker pent med den. Så han er litt saft, den karen. Der klippet jeg over en nakke. Jeg skal inn her. Klipper du om beina med saksen? Ja, jeg klipper, ja. Jeg har utrolig lett å klippe. Så her. Nå tar jeg og knekker av her, og da er det viktig å følge med det som skjer her nå, for nå skal vi undersøke hva som ligger rett under her. Og da blir det litt sånn, ja, så skal vi se her. Skal jeg bare ta det litt sånn, ta så litt forsiktig og rolig her. Jeg kan jo vise litt hva de tingene som ligger her. Det er også a lot of, ja, her ligger den som jeg holder i her nå. Det er nakke. Og, skal vi se. Ja, her ble det ikke helt idiot, men vi får kose oss med det. Se her. Da utfordrer jeg dere litt grann her. Skal vi se hva, her ligger det nok et organ som ligger rett, sånn at det ligger inni, sant, ryggen sånn her, rett under. Noen sånn svampaktige greier, med veldig sånn, se dere den flotte fargen der. Sånn flashy farge, veldig kraftig, sånn lyserød, flott farge. Deler av organet ligger her, og det er veldig svampaktig. Hva kan det være? Hjerte. Nei. Nei. Tenk. Hjerter. Mage. Fattig. Magesekker. Fattig, han sa det var lungene. Og det var pinlig riktig. Hvem skulle trodd at fattig hadde klart det? Ja, bra gjort, du. Bra gjort. Veldig bra. Dette her er, og det som jeg har lyst til å vise dere nå. Dere ser lungene her. Så ser dere det at det ikke er en ballong. Det er ikke en sekk. Det er rett og slett, vi kan sammenligne det med en svamp. God gammeldags svamp på barneskolen. Og hvis dere ser nøye, så ser dere den litt skrukkete. Det er masse sånne små hull i den. Og når du puster, og du puster, så fyller du alle de små hullene i lungene med luft. Og hvis det er noen her som røyker, ja, jeg bare sier det, så fyller du disse små hullene med røyk og tjærestoff. Nå har jeg røykt i mange år. Denne her ser han er fine, lyserøde farger, så det skal lungene dine si. Men de blir helt kølsvart. De som røyker har røykt lenge og røykt masse. De blir helt kølsvart. Og ja, altså for å si sånn, de blir like svart som omtrent som dette her. Jeg har sett på TV 2 sånne lunger, en for røyker og en for ikke røyker. Så den ene lungen den var helt lyserød, flott som ser, den var helt kølsvart. Det er snadder. Det er lekkert. Så her, nå tar jeg bare den lungen, så legger jeg den pent bort i høyet sammen med de andre musklene. Skal ikke du ta på med noe mer da? Nei? Jeg bare chiller litt med den vaskingen. Det skal jo krise på det. Så her. Skal vi gå litt videre. Lungene ligger altså fremme rett under ryggen, og det må dere få med på obduksjonen deres. Skal vi gå litt videre nedover i systemet her.
Og under her får vi frem noen organer. Her fikk de veldig flott frem. Her er noen organer som vi skal se om noen klarer å finne ut hvem det er. Hva det er. Her ligger det en klump der, der, der. 3 på den siden. Så ligger det 1, 2, 3. Jeg skal ta ut den ene der, så skal vi se om dere klarer å finne ut hva dette her er. Det ligger bak på ryggen. Dette blir bare skvis. Bak på ryggen. Det var også pokker der. Det er fast igjen. Ja, nå blir dette her bare sånn. Dette er et organ som ligger også bak på ryggen hos deg. Nede, bak på ryggen. Hva ligger der? Yes! Så dette her er nyrene, og det ligger faktisk på samme stedet som de gjør på oss. Nede på ryggen, helt ute. Så rett bak her, inn til siden, der ligger nyrene dine. Du har 2 store nyrer, og sånn 3 sånne klumper på hver side. Ok. Så ser dere det opplagt at her er jo mye tarmer, ikke sant? Her ser dere mye tarmer og sånn. Tom for hårstrøm. Så her tar jeg da litt på tarmene, de ser bra ut. Jeg skal være klar over det. Hvis vi har tatt et voksen menneske og tatt ut av alle tarmene og lagt de utover, hadde vi kommet 8 meter. 8 meter med tarmer ligger gjerne ikke noe sted, bare 6 meter frem. For en voksen mann, voksen person, 8 meter tarmer som er krøllet rundt inni der. Og de tarmene her som du ser her, det er tynntarmen. Hvis vi leter litt, så skal vi finne tjukktarmen. Og så til slutt, lenger nede her, så finner vi også endetarmen. Her er masse forskjellige tarmer. Det er jo det som først og fremst skaper litt sånn her når det gjelder innvoller. For tarmer, det ser bøges ut, altså. Det er bare. Jeg har vært borte og svømt i basseng, og det blir ofte litt sånn kløen i nagen. Det er derfor jeg holder på. Men ok, vi må jo fortsatt kikke nede her. Ser dere noe som åpenbart tiltrekker seg oppmerksomhet? Ser dere noe nede her som tiltrekker seg oppmerksomhet? Hvor er hjertet? Denne tingen som hvite streker på. Den tingen der. Hva er den? Men det var jo lungene. Den tingen der. Er det hjertet? Da får jeg ta den ut da. Se her. Det som dere ser her, det er bare rett og slett fett. Det er fett. Deilig. Ja da, det er bare rett og slett fett. Sånn samme som du spiser pinnekjøtt, så ser du fett som ligger. Men her ligger denne her koblet til. Her går det ut noen tynntarmer. Her kommer det inn en spiserør. Så dette her, folkens. Hva er dette? Magesekken. Yes. Den skal dere få lov å kjenne litt på. For dette... Kjekk å ha den. Trenger ikke skvise den, men kjekk å ha den. Kjenner du det? Kjenner dere har den? Og så har du fått til fargen på den. Bare la den gå rundt litt. Det er magesekken. Gå og hente litt mer på den. Du kan lukte. Det er magesekken. Det er der han... Tørker meg litt på bordet. Sammenlignet med din magesekk. Er den så hard? Den skal ha sånn. Vi skal åpne... Angelogen skal åpne den opp etterpå. Sånn som de som har tatt opp fisk, og sånn, så er det alltid interessant å se hva de har spist. Så nå skal jeg åpne opp her. Skal jeg åpne opp denne her for å se hva som er inni, og hvordan det ser ut dette her. Og noe av det første jeg gjør før jeg åpner den helt opp, så ser dere at her er jo veldig mye muskler. Ser dere de store, kraftige muskler? Så det? Hvorfor er det kraftige muskler rundt denne her magesekken? Ja, han moser det som er inni her da. Nå åpner jeg litt videre opp. Vi ser hva som er inni her. Så ser vi inni her. Skal jeg finne noe? Neida. Dette er mat. Det vil jo være korn eller... Jeg er litt usikker på hva fugl dette her er da. Nei, men altså, jeg mener det... Jeg har ikke ringt på det her, om det jeg har slått i helt fra en eller annen løk, eller hva det er. Ikke godt å si. Nå skal jeg finne noe inni her som dere vil gjerne på. Nå ser dere det her. En stein. Det. Ja. Ja, En stein, sant? Hva gjør den steinen inne i
magen til en due. Hvis jeg tar ut her, så vi ser at det er masse steiner inni her. Her. Ja. Ja. Nå fikk jeg lyst på mat. Ja. Og hva er det? Så spør jeg, skal det være steiner inni der, eller skal det ikke være steiner der? Det skal være. Skal være seng. Og så blir det spørsmålet, hvorfor skal det det? Fordi da blir maten smeltet opp. Holy crap, there's a lot of genius her. Fatih, du, det er korrekt. En due har ikke tenner. Så han spiser småsteiner av passelig størrelse, ofte sånne lyse steiner sånn som det. Og så ligger de nede i det. Og det her muskelet moser dette kornet sammen med steiner. Og da blir kornet malt. Og så blir det sendt videre til tynntarmen som en grøt. Sånn, og de blir jo slipt ned etter hvert. Så når du har duer i fangenskap, så er det viktig at de får lov å få tilgang til å spise sånne småsteiner hele tiden. Kaste en sånn grus. Sånn, ja. Sånn at, og det gjelder alle sånne plantespisende fugler som har småsteiner liggende i magen sin. Så det er en ting som dere kan legge hvis dere skal lage en konklusjon. Siden en due ikke har tenner, så har den småsteiner i magen som gjør samme funksjon som tenner. Er dere med? Det er en mulig konklusjon. Vi leter videre ned i høgget. Og her ser vi noe som virker litt sånn sjokolade... ja, hva heter det? Sjokoladegelé. Nå fikk jeg med tarmsystemet også. Men det er bare... Her. Sjokoladepudding. Kan dere tenke på hver gang du spiser sjokoladepudding, at inni hver due så er det sjokoladepudding. Hva er dette her for et organ, folkens? Det er leveren, ja. Og den er veldig stor. Var det du som tok den igjen? Det var meg. Nei, det var Fatih. Fatih, hva er du åpnet opp masse? Du har sånn secret hjemme alene opplegg. Han har fanget en sjur på gaten her og sleit den inn. Og leveren, den er sånn som dere, altså du ser han er myk og sånne ting, men det skal dere være klar over når du tyller i deg enten alkohol eller tobakk eller hva slags mulig dritt du måtte klare å få i deg, antibiotika eller noe som helst. Så det er leveren som gjør arbeidet. Og en lever som er sunn og frisk, den er lys og fin sånn som det er. En lever som for eksempel hos en alkoholiker, så får han til slutt så problemer med den leveren, at han får noe etter skrumplever. Og da klarer ikke han å bryte ned alle de produktene som er i kroppen. Når du bryter ned maten og alt du spiser, så blir det masse produkter som må renses ut av kroppen og holdes kontroll på. Og en som blir alkoholiker som har skrumplever, får den sykdommen skrumplever, han blir gulere og gulere i trynet. Og så sånn som han får gulsott. Og det er leveren som ikke klarer å bryte ned de forskjellige stoffene som du har i kroppen. Ikke sant? Alle disse organene her, de må gjøre jobben sin. Ellers så funker det ikke. Er du med? Da er det bare litt sånn over there, litt sånn sant? Er du med? Ja. Men det er noe vi mangler her, ikke det? Hjerte. The heart. Let's go for the heart. Og ser vi helt nede i bunnen her. Helt fremme. Ser dere her på innsiden her, akkurat på innsiden av båten, så her. Hardt, sant? Så ligger hjertet helt fremme. Det var et veldig lite hjerte, det minste hjertet jeg har sett. En liten fugl dette. Hva kom igjen? Ikke du være genert her. Ikke jævlig mye blod rundt hjertet. Det var faktisk ganske lite dette hjertet her. Det er en ung fugl da. Han har faktisk ikke felt en fyr. Det er liksom hjertet sånn. Vårt hjerte ser ut som ser bare til mye. Jeg da, som er sånn sportslig anlagt og har trent vanvittig mye opp igjen. Jeg har jo et stort kraftig hjerte. Sportshjert heter det. Og det er like stort som knyttneven min. Sånn at her inne, omtrent akkurat der, rett inn her, så er det hjertet som ser ut sånn som det der. Kanskje med litt mindre fett da, forhåpentligvis. Og hvis vi ser det her, så er det rett og slett en stor muskel som ligger som sånn, ja. Og så oppe på toppen her, soving, det gjør vi om natten. Du må legge dere tidsnok, sant? Dere er våken og opplagt og... Ja, ja.
Men nå skal vi kikke litt her. Skal vi se om vi ser noe. Her, se her. Her, ser dere det som stikker opp her? Det er en blodåre. Svær, kraftig blodåre. Så blodåren stikker opp, så kommer ovenifra på hjertet ned sånn. Det kommer blod inn fra kroppen, stor mengde blod som kommer inn fra kroppen, som blir pumpet ut i lungene. Og hva skjer i lungene? Ja, for at hvis ikke følger med, resten er jo bare kopigjenger. Hva skjer i lungene? Ja, hallo i Nikkersen! Hva skjer i lungene? Du henter inn oksygen. Har dere hørt om det? Ja. Og du kvitter med CO2. Så kommer blodet tilbake til hjertet. Og så pumpes det ut til resten av kroppen. Og da er den store arterien der. Og så et menneske så er den like tjukk som 2 fingre på en mann. På en blåhval så kan du svømme gjennom den arterien. Sånn. Tungen til en blåhval er større enn en elefant. That's one heck of a tongue. Something. Tenk dere det. Altså på en blåhval så er hjertet så stort at den blodåren som du ser her, den kan du faktisk svømme igjennom. Det blir sikkert ganske mye motstrøm der, men ok, det er greit. Så her har de hjertet, og det må vi selvfølgelig åpne opp. Kan svømme med strømmen, da blir jo pumpet rett ut i. Vi ser. Ganske mye blod inn i hjertet. Jo. Det er jo vanvittig trykk da. I løpet av et minutt så har jo blodet i din kropp sirkulert 3, 4, 5, 6 mange ganger da. Det er vanvittig å tenke på. Her ser vi hvordan det er inne. Så det er forskjellige kamre her i dette hjertet her. De store kamrene de ligger nederst her, så noen forkamre her inne fremme. Så det er 4 kamre. Sånn, på de avanserte dyrene sånn som vi er, så har vi 4-kammershjerte. En torsk den har bare 2 kammer. Det er en liten sånn hvit, rød sak. Først er den rød, og så kommer en hvit sak frem på. Så den er ganske, jeg har sikkert sett noen sløyer. Så der er hjertet. Da er det bare en ting som står igjen, og det er å skjære opp hodet og så se på hjernen. Og siden da han har mistet hodet da, så kan ikke vi gjøre det. Er dere som vet hva dette her er? Det som ligger her. Blodåre. Se på den. Spiserør. Eller pusterør. Pusterør. Og det er litt sånn hardt. Pusterør må jo ikke ramle sammen, sant? Så det er jo samme, sant, du har her. Så den gjør sånn som sånn. Så er jo bein på bein oppover her, så holder pusterøret oppe, så ikke bare... Hvem er pusterøret som ramler sammen? Så der ser du liksom, det går jo opp der ned til lungen, og så deler det seg ut. Ok, any questions? Er vi ferdig? Ja, for så vidt. Yes. Her skal føres en labbøvelse, og skal leveres inn. 1 week. Det gjelder det jo. Skriv om dette. Skriv om dette. Du skal tegne hvor du finner organ og alt sånt. Det der er blod, ja. Facebook, picture. Ja, så du skriver det på data da?